Da står vi med kapteinen da, Ingrid. Ja, en bra flytsone. Nå, frem til nå, så kommer Rosenborg, så blir det kanskje litt tøft ut på der i starten. De to første målene, Ingrid, hvordan beskriver du de? Nei, det på en måte to mål som vi ikke skal slippe inn da, men nå det jo sånn at det skjer, og da må vi løse det utpå der. Fortell litt om målene litt sånn, på siste episode. Ja, første målet så er vi litt heldig. Andre målet så er jo det en dødball nok en gang som vi slipper inn på. Der det blir en klarering, så klarerer ikke vi han langt nok, og så kommer han inn igjen, og så blir det litt klabbebab, og så får de satt han i mål rett før pause der. Så det er veldig kjedelig. Siste målet er jo ja, litt tullet igjen, vi mister ballen, og så ja, blir det litt klabbebab nesten der også, og så setter han igjen i mål. Men det er jo sånn det er, vi trekker på. Og det er jo kanskje lett å slippe inn et sånt mål, når vi jakter scoring selv. Ja, for dere hadde jo presset, dere hadde mye bra angrep forover, men de ballen ville ikke mål. Så får dere straffet parket, så sittes den, kom den lille bussen da? Ja, selvfølgelig. Får en der, det er viktig det. Fin straffe av Lisa, og fra der så mener jeg at vi bare skal kjøre over dem egentlig. Men nå er det ikke det som skjer, eller det som skjer, og da... Da må vi takle det. Vi møter jo på en måte et Rosenborg, eller jeg føler at vi har god kontroll i andre omgang, og vi møter et Rosenborg-lag som legger seg ned på der, og vi har trøkket på dem. Så jeg føler det er liksom det siste lille da, på siste tredjedel som vi sliter med for å liksom skape de 100% sjansene. Rosenborg er jo en tøff motstander, de også. De har gått ut og, med høye skuldre og skal være med oppe i toppen, sier de. Føler du at det er et av de tøffeste lagene du har møtt i år? Jeg synes egentlig det har vært tøffe kamper hver helg. Ikke noe spesielt tøffere i dag, synes jeg. Men jeg synes at vi taper ufortjent i dag. Poengene uteble i dag, men dere har jo hatt en god periode frem til i dag. Mm-hmm. Med Thomas blant annet som styrer roret. Hvordan har den perioden vært? Jo, det har vært en veldig fin periode, med 2-3 poenger nå på de to siste, og vi skulle hatt det i dag også, rett og slett. Men det har vært en fin periode, ja. Nå kommer kroppen igjen, fortsatt tett som hagel. Er vi klare for nye utfordringer fremover? Det er vi absolutt. Vi skal nullstille etter denne kampen her, og så skal vi jobbe bra nå denne uken her inn mot kampen til neste helg. Da håper vi det blir bra. Lykke til. Takk for det.